Hei, vi skal se litt nærmere på lineære funksjoner. Y er lik x pluss 2 er en lineær funksjon. Det betyr at linja blir i rett linje. Vi skal se litt på konstantleddet. Konstantleddet er altså det tallet som står etter x med fortegn. Altså 2 pluss, 1 pluss, her står det ingenting. Det betyr at det er 0. Og minus 1. Vi ser at konstantleddet her er pluss 2. Og vi ser her at linja går gjennom y-aksen ved pluss 2. Linja der, så går den gjennom y-aksen i pluss 1, og vi har et konstantledd pluss 1. Denne går gjennom origo, altså 0, og det, dermed så har du ikke noe konstantledd. Ser vi på den siste der? Så går den igjennom i aksen i minus 1. Da skal vi se litt nærmere på hva forteller tallet foran x. Da har vi en funksjon her, y er lik x pluss 1, og tallet foran x er 1. Her er tallet foran x 2, og vi ser det at den går gjennom 1, og det vil alle gjøre, fordi at vi har samme konstantledde. Men her ser vi at den blå linjen her er brattere enn den svarte der. Et høyere tall foran x, og vi får en brattere kurve. Enda større tall, og vi får en enda brattere kurve. Hva skjer dersom vi har minus foran tallet? Jo, da ser vi at kurven der vil synke når vi går fra venstre til høyre, mens de andre der som har pluss vil øke. En synkende kurve, og vi har tre økende kurver, pluss. Vi ser altså at jo høyere tall, jo brattere blir kurven. Og har vi minus foran, tallet, så er kurven synkende fra venstre mot høyre. Vi skal se litt nærmere på dette så tallet som vi kaller stigningsforholdet, eller bare stigning. Her har vi en ny funksjon, og vi skal gå inn og så se på stigningsforholdet, og GeoGebra kaller det her bare stigning. Skal vi se, da skal vi finne det i en av disse. Klikk på den røde der. Og her ser vi at vi har fått stigning her. Vi kan klikke på den. Men vi har også andre muligheter. Klikke der. Og velge å gå bort til det som står kommando. Når vi har gjort dette, så har vi en rekke kommandomuligheter nedeve. Vi kan blå oss ned til vi finner stigning. Skal vi se litt lengre? Der har vi stigning. Hvis vi vet hvordan dette skrives, så kan vi i stedet for dette vi kan altså velge stigning her, og da ser vi at det spretter bort her. Men vi kan også begynne å skrive. Da får vi SD, og da foreslår GeoGebra standardavvik. Det er det ikke, SDI, og der har vi stigning. Klikk ut forbi der, og der ser vi at vi har en parentes, og vi velger å skrive bokstaven foran, altså navnet på linja, A. Når jeg trykker Enter her, så får vi opp dette. Det vi ser her, det er at vi har fått en trikant, der den ene korteste siden her, den er 1, og den siden der er B er lik 3, og vi ser at 3-tallet der går igjen her. Da kan en tro at det tallet der, altså høyden på denne, er det som bestemmer.
men vi skal se litt nærmere på det. Og vi klikker der, og klikker for et punkt der, velger å trekke linjen bort dertil, og velger å gå opp til kryssningen der, og så går jeg tilbake igjen og klikker der. Nå har jeg fått en ny trikant. Skal ta vekk den gamle der. Skal vi se. Det er den. Og vi skal ha den vekk. Skal vi se. Da vil vi se at lengden AB kalles C, og lengden BC kalles A1. Nå ser vi det at A1, den står her borte, den er 6. Den kan altså ikke være 6, for her står det jo 3. Men hvis vi tar lengden på den, altså 6, og deler på C, som altså er 2, 6 delt på 2 er 3. Og det har vi der. Slik at uansett hvor langt vi går bortover her, og vi går opp til vi får kryssing med denne, med linja, så vil høyden på denne, altså A1, delt på lengden på C, altså 6 delt på 2 blir 3, gir oss stigningsforholdet, altså 3 her. Hva skjer dersom jeg har minus foran? Altså Y er lik minus 2x pluss 1. Da vet vi at vi får en rett linje som er synkende mot høyre. Da så, skal vi se, gå inn der. Nei, vi må først der. Sånn. Egenskaper. Velger en litt annen farge. Og vi velger en tjukkere linje. Og sånn. Og vi går inn og så velger stigning. Stigning, ja. Vi går der. I klammeparentesen og skriver A. Legg merke til at hva som skjer her nå. Vi har altså fått 1 bortover og høyden nedover. Da vil det se sånn ut. Vi ser altså få 2 der. 2. B er lik 2. 2 delt på 1 er 2. Og vi har den altså der. Da stopper vi her